flytende megler. Hva heter dere? Jeg heter Elin Bjerke. Lene Klemmetsen. Og vi er Team Bjerke. Ja, det er vi. Hva slags mål hadde dere over fjellet? Det er sjette gangen vi syklet, så vi har nådd grensen under 4 timer. Det gjorde vi i fjor. Så vi var egentlig, vi ville bare nyte det, men vi har hatt en kjempetur over fjellet. Ja, fantastisk. Ja. Vi er veldig fornøyde. Selv om jeg ikke vet hva tida er for klokka datter. Nei, det var ikke heller. Men vi hadde en god følelse. Var det god publikumsrespons? Veldig bra. Hvilket parti likte dere best? For å si det sånn, i hvert fall ikke opp til Skramstad. Det må være fra Storåsen og ned. Det var kanongøy. Rosinbakken til opp, altså de 58-71, det er kanontøft. Resten er bare gøy. Storåsen er bonus. Ja. Merket dere noe til regnværet som kom på torsdag? Nei, egentlig ikke. Jeg tror det bare gjorde godt. Ja. Litt hardere underlag. Takk skal du ha. Hva heter du? Thomas.